God formiddag, folkens. Det var god respons. Forventer det. Nei, det er bra. Godt å se dere. Og jeg kjente rett og slett nå at jeg ble rørt før jeg gikk opp, og det var en god start for denne talen. Men jeg er kanskje en av de største heiagjengene, eller jeg er ikke en heiagjeng alene, men jeg er kanskje en av de største fan til den gjengen som står på scenen der, av de ungdommene. Og de gleder meg, og de rører meg. Og at de kan få lov til å stå her frimodig og synge om Jesus, det er fantastisk. Og det håper jeg dere får tak i. Og jeg håper dere blir med og synger. Jeg har bare lyst til å understreke litt av det som Gøran snakket om søndagsskolemøtet til torsdagen. Og bare understreke at det er et møte som vil bare løfte fram søndagsskolen. Fortelle litt hva det er å være med der. Og det er helt uforpliktende å komme. Det er ikke sånn at når du kommer dit, så blir du hooket inn som leder og punktum. Og der skal du være. Det er ikke sånn. Vi ønsker å fortelle hva søndagsskolen er, og det er en fantastisk fin gjeng som er med i søndagsskolen som ledere. Vi er en flott gjeng, men vi kan gjerne tenke oss til å ha noen til. Og jeg får lov til å være med der, og det er fantastisk flott å være med der også. Tema for gudstjenesten og preken i dag er fristelse. Og det er jo et heftig tema. På et vis. Og noe som utfordrer oss. Og kanskje du kommer til å bli litt utfordret da. Og det er lov. Jeg håper at den kan klare det. For teksten i dag, den utfordrer oss. Men et første spørsmål. Hva er det som frister deg akkurat nå? Ja, det er et heftig spørsmål. Jeg er en av de som selv i mars måned blir glad for å se det været som er ute nå. Og nå ser jeg det snør godt igjen. Og jeg vet at det ikke er alle med meg. Jeg skjønner det, men jeg er glad for det. Men jeg tipper at noen i dag på morgenen ble litt sånn fristet av sol og sommer. Hvis de har sett et bilde av sol og sommer i dag på morgenen, så ville de heller vært der enn å vært i litt slapsete snøvær ute. Men kanskje da det fristet med en stor pose godteri akkurat nå for noen. Ja, eller kake og kaffe. Jeg lover, det blir det etterpå. Så hold ut litt til. Men det er sånne ting som frister oss, og av og til så må vi kanskje styre oss litt. Men kanskje det er noe som Gud vil fortelle deg i dag, som handler om det med fristelser og de tingene vi møter i vår hverdag. Vi skal ta oss og lese sammen den teksten som er for i formiddag, fra Matteus 4 og vers 1-11. Vi leser Jesu navn. Jesus ble så av ånden ført ut i ødemarken for å bli fristet av djevelen. Han fastet i 40 dager og 40 netter og ble til sist sulten. Da kom fristeren til ham og sa, «Er du Guds sønn, så si at disse steinene skal bli til brød.» Jesus svarte, «Det står skrevet, mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som kommer fra Guds munn.» Da tok djevelen ham med til den hellige byen, stilte han ytterst på tempelmuren og sa, «Er du Guds sønn, så kast deg ned herfra. For det står skrevet, han skal gi englene sine befaling om deg, og de skal bære deg på hendene, så du ikke støter foten mot noen stein.» Men Jesus sa til ham, «Det står også skrevet, du skal ikke sette Herren din Gud på prøve.» Så tok djevelen ham med seg opp på et meget høyt fjell, og viste ham alle verdens riker og deres herlighet, og sa, «Alt dette vil jeg gi deg, dersom du faller ned og tilber meg.» Da sa Jesus til ham,
Bort fra meg, Satan. For det står skrevet, Herren din Gud skal du tilbe, og ham alene skal du tjene. Da forlot djevelen ham, og se, engler kom og tjente ham. Og blir du fristet av? Hva er det vi fristes med i hverdagen vår? Det kan være litt sånn småting også. Og jeg nevnte kanskje godteri i sted, som en sånn klassisk sak av det vi vil bli fristet av. For vi vet jo at ikke det er så lurt å spise godteri kanskje hver dag. Holder kanskje med annenhver. Og helst kanskje ikke det engang. Kanskje bare lørdagen. Hos oss så står lørdagsgodtet høyt i kurs. Fra de står opp om morgenen, så begynner maset. Og så ser vi hvor lenge vi holder ut, før den kanskje må gi etter og gi det lørdagsgodtet som de selvfølgelig skal få. For det er lørdag. Og det tror jeg til alle tider har vært en sånn greie for barn. Vi er glad i å holde det til det. Og så er det jo andre ting av mat, kaker, usunn mat, som kanskje frister oss mer enn den der grovskiva. Eller den sunne middagen. Kanskje det er noe nytt vi ønsker oss, som vi blir fristet av. Ikke sikkert vi trenger det, men det ser så gøy ut. Den bilen ser så fin ut. Den duppeditten der vil jeg ha. Og så blir den fristet fordi at andre har det, eller kanskje det er kommet noe nytt. Sånn er det i vår hverdag. Og en av nåtidens store utfordringer frister oss også veldig ofte. Jeg har et eksemplar av de her. Et annet eksemplar henger på veggen der og der. Skjermer, mobiltelefoner. Undersøkelser som viser at ungdommer bruker i snitt 7 timer om dagen på skjerm. Og jeg tror mange voksne er i ferd med å komme godt etter. En tidsfristelse. I stedet for å gjøre lekser, i stedet for å gjøre daglig gjøremål, så er sosiale medier, spill, nyheter, serier, filmer, ofte ting som heller vi vil gjøre. Noen fristelser er litt større, litt mer seriøse, og går utover kanskje de rundt oss. Baktalelse. Det å ikke snakke sant. Det å skylde på andre, det å misunne. Det å ta en lettere vei ut av noe. Ta en snarvei. Fristelser og prøvelser kan fort føre til at vi trykker litt feil. Og at vi faller. Samvittigheten vår, den er med å jobbe for oss. For hvordan vi takler det når vi kommer i prøvelsestid. I teksten så blir Jesus fristet til det ytterste. Og den første setningen i dagens tekst, den er ganske heftig. Og for mange litt sånn overraskende. Og så har vi lest den før kanskje. Men det står at Jesus ble så av ånden ført ut i ødemarken for å bli fristet av djevelen. Ja, du leste riktig. Jesus ble av ånden ført ut i ødemarka for å bli fristet. Ikke sånn her at det kan hende det skjer, men det kommer til å skje. Og så står det at
han fastet i 40 dager og 40 netter. Og vi har akkurat gått inn i fastetida. Og Jesus han fastet. Og så viser Jesus den menneskelige siden. 100% Gud, 100% menneske, og Jesus viser den menneskelige siden. Hvor det står at til slutt så ble han sulten. Jesus ble sulten. Og når du har fastet i 40 dager og 40 netter, og du er sulten, du er trøtt, du er utmattet, du er ute i ødemarka, du er helt alene. Hva skjer da? Da kommer djevelen og møter Jesus. Og så blir Jesus fristet. Hva er det første han blir fristet på? Etter det står at han var sulten. Selvfølgelig mat. Hvis du er Guds sønn, gjør de her steinene om til brød. Det er jo ikke noen sak for det. Bare gjør det. Men Jesus, han svarer. Han gir ikke etter fordi at det er en fristelse han får. Og det er djevelen som står der og sier at han skal gjøre det. Og han gjør ikke noe på hans befaling. Han står han imot. Det samme når djevelen ber han kaste seg ut fra tempelmuren. Ja, men det står jo at han skal gi englene sin befaling om å bevare deg på alle dine veier, så ikke før støter foten mot noen stein. Det står det. Bare hiv deg ut her. Det er ikke noe sak det. Jesus svarer med at han skal ikke sette Herren din Gud på prøve. Og så tredje gang så blir han på en måte tilbytt hele verden av djevelen. Og at han egentlig skal få den ut av djevelen sin hånd. Og så skal han falle ned og tilbe han. Og da skjønner Jesus at her, dette står jeg imot. Vik fra meg, Satan, sier Jesus. Herren din Gud skal du tilbe, og ham alene skal du tjene. Jesus står imot djevelen med bibelord. Han svarer han med ord ifra Bibelen. Ødemarka er et ord som nevnes i teksten. Det er der Jesus blir fristet. Det er der fristelsen skjer. Og hvis vi bruker ødemarka som et symbol på fristelse, hvor er din ødemark? Hvor er min ødemark hen? Hvor er det jeg kjenner på fristelsene? Og de litt større fristelsene som ikke omhandler godteri eller noen nye ting jeg har lyst på, men de tingene som faktisk vil føre kanskje at jeg faller og gjør imot Guds vilje og vender meg litt vekk ifra Gud. Hvilken ødemark blir du av og til fristet og prøver på? Og her blir vi litt alle sammen tatt med inn i det. Ofte er det kanskje den samme plassen, den samme ødemarksplassen som det skjer. Det kan jeg oppleve, at det er de samme tingene som går litt igjen. Og av og til så kan en føle seg både sulten og trøtt og utmattet, og kanskje være sliten, kanskje ha opplevd ting som ikke er bra, og så blir den fristet. Og så er det så mange fristelser i vårt samfunn i dag.
Og dere unge, dere som unge og ungdommer her inne, dere skal vite at her inne i dette rommet så sitter det mange som ber for dere, for at dere skal ta de riktige valgene når dere møter fristelse. For det trenger vi alle sammen. Vi fristes til å ta snarveier. Vi fristes til å gjøre sånn at jeg får det greit, og jeg har komfort. Vi fristes til å fortelle ikke det som sant, men kanskje bare litt av det som sannheten. For at det er litt mer behagelig. Vi fristes til å gjøre det som synd i Guds øyne. Vi fristes til å snakke stygt om andre. Vi kjenner oss igjen. Og det utfordrer. Det er tøffe ord. Men så er det ikke sånn at Gud er en fjern og distansert Gud ifra oss oppi dette. Gud ble menneske, og et menneske som vi hører om i teksten i dag, med sin helt egen ødemarksopplevelse. Han har vært på ødemarka. Han har vært der som vi blir utfordret. Jesus han har stått i det krevende valget mellom å stole på Gud og vende seg til han, eller å lene seg på noe som virker enklere og tryggere og mer fristende der og da. Jesus han ble prøvet i alt. Og han vet hvordan det er å være et sårbart menneske. Han har kjent på hvordan ødemarka kan tære på kroppen og på sinnet, for han har selv vært der. Det leser vi om i dagens tekst. Og så ber vi, og vi skal jo be den bønna i dag. Vi ber han hver søndag. Noen ber kanskje en hver dag. Bønna, la oss ikke komme i fristelse. La oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. Hva betyr det? C.S. Lewis, han sier noe om akkurat den setningen, som jeg synes var veldig bra. Fristelse er ikke bare fristelse til å synde. Det inkluderer kamper, prøvelser, tester osv. Det Jesus virkelig lærer oss her, er noe lignende av å spørre Gud om å gjøre våre stier rette. Med andre ord, vi spør Gud om å ikke gi oss noe vi ber om, hvis det vil gjøre så vi faller. La oss ikke komme i en fristelse som blir for stor, som ikke vi klarer å mestre, som ikke vi kan klare å stå imot. Det er det vi ber om. Ikke gi oss noe som gjør at vi kommer til å falle, men noe vi kan stå igjennom. Med Guds hjelp. Fordi at vi har Jesus på vårt lag, som sto imot disse fristelsene. Han sto til og med imot fristelsen til å ikke gå veien til Golgata. Og i 1. Korinterbrev 10:13 så står det: Dere har ikke møtt noen overmenneskelig fristelse, og Gud er trofast. Han vil ikke la dere bli fristet over evne. Nei, når dere blir fristet, vil han vise en utvei, slik at dere kan holde ut. Det handler om å tro på at Gud, han er for oss. Han er ikke mot oss. Han ønsker ikke at vi skal bli fristet til å gjøre ting som ikke går bra for oss.
Men han ønsker å være der til stede, til vår hjelp. Og utfordringen, den er der hver eneste dag når det gjelder fristelse, kanskje. Og utfordringen er å være våkne. Våkne når vi kanskje er på vei inn i ødemarka. Sette tydelige ord på de fristelsene vi kommer borti. Og så kan vi søke vår styrke og vår trøst hos Jesus. I dagens tekst så er det også både håp og det er trøst. Han som overvant alle fristelsene. Og han som overvant alle prøvelsene. Han er nær oss gjennom ånden når våre ødemarksdager kommer. Sånn at vi aldri er alene. Heller ikke når vi blir fristet og prøvet. Og av og til så blir fristelsen og prøvelsene sånn at vi kanskje vender oss litt vekk og tar noen skritt ifra Gud. Og så ønsker Gud at vi heller skal vende oss til han når vi møter det. Jesus han vant over djevelen på ødemarka. 3 ganger så sto han imot fristelsen når han var som svakest. Og så går vi inn i den tida som leder oss mot påska. Og så går vi inn i den tida som vi går på veien mot Jesu kors og Jesu tomme grav. Og så vet vi at Jesus triumferte på det korset. For vår skyld. For at han skal stå ved siden av oss i våre fristelser. Når vi kjenner det er lettere å ta en annen vei. Og kanskje så er det noe du sitter og tenker på. Som du kunne kanskje gjort noe med. Jeg er sånn, en av mine kamper er at jeg utsetter ting som er litt vanskelig. Og når jeg jobber med denne talen denne uka, samtidig som jeg har forberedt denne teksten, så har jeg skyvd foran meg en ting jeg burde ha gjort. Og så har jeg egentlig fått lov å leve litt i den kampen. Og det handler om at jeg skal gå og fortelle noe, en sannhet, til en som er meg litt nær. Og som koster litt for meg å gjøre. Og som jeg vet vil koste litt for vedkommende. Men jeg var nødt til å ta en bestemmelse i går kveld på at det må jeg gjøre i dag. Den praten, den tingen må jeg bare få sagt. For jeg opplevde virkelig at jeg er blitt fristet til å bare legge det vekk, Rove. Det trenger ikke bety noe. Og så vet jeg egentlig helt noe annet. Fordi at jeg har blitt minnet om å gjøre det på et tidspunkt. Men så er det en som ikke vil jeg skal gjøre det. Og da må han bare bestemme seg for å vinne den kampen. Og så må han bare gjøre det. Kanskje det er noen ting som du også kjenner på. Vi skal avslutte med å lese fra Hebreerne 12.
Og dette er det viktige. For vi kommer til å møte fristelser og prøvelser som er både små og store, og som går utover oss selv, går utover oss andre mennesker, og går utover vårt forhold til Gud. Gud han ønsker at vi skal stå i de kampene, og ikke gi etter for fristelsene, men å stå. Og i Hebreerne 12 så står det derfor, når vi har en så stor en sky av vitner omkring oss, så la oss legge av alt som tynger, og synden som så lett fanger oss inn, og med utholdenhet fullføre det løpet som ligger foran oss. Med blikket festet på han som er troens opphavsmann og fullender Jesus. For å få den gleden han hadde i vente, holdt han ut på korset, uten å bry seg om skammen, og nå har han satt seg på høyre side av Guds trone. Ja, tenk på ham, som holdt ut en slik motstand fra syndere, så dere ikke blir trette og motløse. Hvor skal vi gå hen når vår ødemarkstid er der? Vi skal søke til Jesus. Vi skal rette blikket på han. Vi skal løfte blikket vårt. Ikke senke det, men løfte det på han, som er prøvet i alt, og som har vunnet overalt. Jesus Kristus. Da skal vi be. Kjære himmelske Far, jeg takker deg for at du er trofast. Og jeg takker deg, Herre, for at du er ved vår side. Du er ikke fjern, selv om det føles sånn innimellom. Så er du nær, og du ønsker å være hos oss. Både gode dager og mindre gode dager. Herre, takk for at du overvant de prøvelsene og fristelsene du møtte. Og takk for at du overvant den største av de alle når du vant seieren på korset, Herre. Og takk for at du lever, og du er midt iblant oss. Herre, takk for at vi kan komme til deg når vi møter vanskelige situasjoner og prøvelser og fristelser. Og hjelp oss du til å stå i det med sannhet og med ditt ord, Herre. Så ber vi om at det er det som skal vinne. Og at ikke det skal føre oss vekk ifra det. Og at du blir fjernere, men at du skal føre oss inn til deg, Herre. Og at vi kan få lov til å følge deg, frimodig, Herre, for det du har gjort for oss, Herre. Herre Jesus, vær med hver enkelt her. Om det er noe som du ønsker å si hver enkelt i dag, Herre, så gjør det. Og hjelp oss til å kanskje ta tak i de tingene som du minner oss på. Velsign hver enkelt, velsign denne dagen som du har gitt oss, og velsign fellesskapet i menigheten, Herre. I Jesu navn. Amen.